Kjetil, første trening vi har gjort. Inntrykk? Ja, det var gøy. Spennende selvfølgelig, og så er det mange vi skal lære å kjenne, og så ser du jo positive ting, og så ser du ting som du må absolutt rette på, så, men det viktigste er å få komme i gang, og ja, sette en standard, og så målet nå er å prøve å få en bedre økt i morgen i dag. Ja, det har du sagt. Hver dag skal bli litt bedre enn gårsdagen. Ja. Du hadde også et møte med spillere på forhånd, ja. Der du fortalte dem, ja, du kan jo si selv litt hva du gikk gjennom. Ja, det gikk litt om identiteten vår, prinsippene våre, hvordan vi skal ha interne regler, hva vi skal ha fokus på, og hvordan vi, litt om hvordan vi skal ønske å spille selvfølgelig. Og så går det jo litt på rolle, og så må vi ta dette mer og mer grundig etter hvert som dagene går. Det var god intensitet på feltet, men det var bra trøkk i supporterne utenfor feltet også. Hva synes du om det? Jeg synes det var helt fantastisk. Vi må bare håpe at det engasjementet øker, og at mengden som kommer og ser på oss og heier på oss øker. Vi trenger alle i ryggen når vi skal ut og kjempe for å ta tilbake toppplassen og utvikle oss videre ut i Europa og så videre. Så vi trenger all den støtten vi kan få, så det var fantastisk at de dukket opp og lagde en fin atmosfære rundt første treninga. Den observange så at Markus Henriksen ble brukt som stopper. Er det som er planen? Vi må prøve oss litt frem, da, men vi må bestemme oss på et eller annet tidspunkt. Nå er det jo rimelig lenge til seriestart, sånn sett, og det skal spilles en del treningskamper, så nå er det jo manko på stoppere litt i stallen også, så da du skal spille litt med to mål, så må du kanskje plassere noen litt utenfor posisjonen også. Men det er ikke bestemt, men vi kommer til å prøve oss frem, og så må vi ha en god dialog underveis også, hvordan han føler det, og så han må være komfortabel da. Så vi vet at Markus fungerer optimalt på midtbanen, det er ikke noe problem, så om vi får han til å fungerer på optimal måte som stopper, og det gjenstår å se, men vi vil jo prøve oss litt frem i alle fall.